Takk. Ja, pornokulturens konsekvenser, hva kan statistikken fortelle oss? Vi skal se på en del tall om dagens situasjon for å se hvor stort omfanget er av bransjen, men også for å vise hvor utbredt porno faktisk har blitt. I tillegg så skal vi se på hva dagens pornofilmer inneholder. Og vi lever faktisk i en pornokultur som påvirker enkeltindivider, relasjoner og samfunnet generelt. Vi skal også se på hvordan nevrologien og psykologien er bak en seksualisert ungdomskultur, og hva statistikken kan fortelle oss. Er det en sammenheng mellom pornobruk og seksuell vold? Her skal vi trekke inn begrepene som korrelasjon og kausalitet. Og til slutt så skal jeg snakke litt om pornokampen, som jeg har valgt å kalle den kampen som jeg har gått inn i, og hvorfor jeg tror det er en viktig kamp å kjempe. Pornografien det angriper det mest sårbare ved mennesker, og vi må jobbe for å få den ut av blindsona til det norske folk. Men først en veldig kort presentasjon av meg selv. Birgitte Wiste kommer fra Flekkerøya utenfor Kristiansand, og jeg går det siste året på sivilingeniørstudiet i fysikk og matte i Trondheim. Og da har jeg spesialisert meg i statistikk. Og for to år siden så deltok jeg på Tankesmien Skaperkraft sitt lederutviklingsprogram i Oslo. Og da skrev vi et politisk notat med titelen «Pornografi. Folkehelsetrussel i blindsona». Og i etterkant så har jeg skrevet to kronikker i VG, hvor jeg stiller spørsmålene «Hvor mange gutter må gå på Viagra før vi tør å snakke om porno som et folkehelseproblem?» Og er det egentlig så rart at vi lever i et samfunn med seksuell trakassering når pornografien er det som definerer synet på barn og unges seksualitet? Det har rett og slett blitt en hjertesak for meg, og opplyse folk, spesielt barn og unge, om hvilke negative effekter pornografien kan ha på dem. Og på sikt så ønsker jeg å påvirke politikerne til å ta et valg som i fremtiden kan resultere i et pornofritt Norge. Det er kanskje et stort mål å ha, men jeg pleier å si «go big or go home». Så, yes. Da skal vi rett og slett gå rett på sak. Og verdens mest populære pornoside, Pornhub, de lager hvert år en oversikt over alle dataene de sitter på. Her er det viktig å skrive inn Pornhub Insights og ikke Pornhub. Det har gått litt raskt noen ganger, og det vil man helst unngå. Pornhub hadde i 2018 hadde Pornhub 33,5 milliarder årlige besøk og 92 millioner daglige besøk i gjennomsnitt. Det tilsvarer at alle innbyggere i Kanada, Polen og Australia skulle sett porno hver dag. 3,3 milliarder søk ble utført i 2018, som tilsvarer 962 søk i sekundet. 4,7 millioner nye videoer ble lastet opp og tilsvarer 1 million timer med film, som igjen tilsvarer 115 år med videoer. Og dette er bare Pornhub. 35% av alt som lastes ned fra nettet er relatert til porno. Pornosider har høyere trafikk enn Netflix, Amazon og Twitter til sammen. På ett år har en pornoside så streames 4,6 milliarder timer med porno. Og deler man det opp på antall timer på et år, så sitter man igjen med 52 465 år med pornografi som streames på en pornoside i løpet av ett år. Og hvor mange pornofilmer finnes? Det er helt umulig å sette tall på. Uendelig mange. 28.258 brukere ser på porno hvert sekund. 80% bruker telefon eller nettbrett til å se på porno. Det er altså noe som folk kan se på når som helst og hvor som helst. På Pornhub Insights så kan man også få en oversikt over nordmenn. Norway Insights. Og her ser dere en oversikt over hva nordmenn søkte mest på i 2017. Blant annet stepsister, stepmom, milf, teen. Ja. Og amateur. Så med andre ord, mye av dette kan jo faktisk kalles incest. Man kan faktisk også gå inn og se på hvilke fylker som søker på hvilke ord. Men hvem er det som ser på? Her er en oversikt over hvordan alder og kjønnsfordelingen er i Norge. 28% kvinner og 72% menn.
Cirka 50% av de besøkende mellom 18 og 34 år. Men det som Pornhub Insights ikke kan fortelle oss noe om, det er hvor mange barn som ser på porno. Men det gjør Medietilsynets barn- og medieundersøkelse fra 2018. De sier det at over 90% har smarttelefon fra 10 til 11 års alderen. 42% av ungdom i alderen 13 til 18 år har sett porno på nett. 65% av guttene og 22% av jentene har sett porno. Og her ser vi at andelen øker med alderen for begge kjønn. Og blant 17-åringer så har totalt 81% av guttene og 28% av jentene sett porno. De aller fleste, 68%, søkte etter porno selv. Mens en av tre sier at de ble vist av en venn. Tallet for barn under 12 år er ukjent. Men det at gjennomsnittsmøtet med porno på nett er 11 år, forteller oss at det må være ganske mange under 11 år som også oppsøker porno. 5-6-åringer er ikke unormalt. Og så skal vi se på hvordan det står til i kirkene. I magasinet Strek, sin tredje utgave i 2019, så skriver de at «I lønnkammeret putrer pornoen. Aktive kirkefolk tas med overgrepsfilmer av barn. Prester bringes til taushet. Kristne foreldre finner voldsporno på niåringens mobil. Pornobolgen skvalper rundt, også i det kirkelige grunnvannet i Norge. Men her er tabuet kraftigere og tausheten mer trykkende.» Ifølge en undersøkelse gjort av Barna Group i USA i 2016, så ser 41% av kristne gutter mellom 13 og 24 år på porno minst en gang i måneden. Den samme undersøkelsen fra 2014 viser at 64% av kristne menn og 15% av kristne kvinner så på porno minst en gang i måneden. I 2016 så oppga 1 av 5 ungdomspastorer og 1 av 7 seniorpastorer at de bruker porno jevnlig. Det tilsvarer mer enn 50 000 kirkeledere i USA. Ok, så skal vi endelig definere hva pornografi... De tallene fra kirken er fra Amerika, ja. De er fra Amerika, ja. Så man har ikke de samme tallene fra Norge. For Norge. Men, tror du liksom er det samme, tror du? Jeg tror man kan anta at det er ganske likt, ja. Ok. Pornografi, eller forkortet porno, er tekster, bilder og filmer med seksuelt eksplisitt innhold som er laget for å virke seksuelt opphissende. Vanligvis er det framstillinger og skildringer av seksuell aktivitet mellom voksne mennesker med særlig fokus på kjønnsorganer og samleie. Dette seksuelt eksplisitte innholdet ser i dagens pornofilmer ofte ut som en kvinne sammen med 3 menn, hvor kvinner blir utsatt for lugging, spytting, kveling og veldig røff analsex. Kvinner blir penetrert, altså at mannen går inn og ut av henne, både oralt, altså i munnen, og analt, i rumpa. Sædutløsninger til mennene skjer ofte i ansiktet til kvinner. En typisk trend er filmer hvor kvinner ser redd eller sjokkert ut. Eieren av et pornoselskap har uttalt at «Amateurs come across better on screen. Our customers feel that, especially by women you can see it. They still feel strong pain.» Og en annen populær sjanger er filmer med et førstepersonsperspektiv. Altså at mannen i pornofilmen selv filmer alt som skjer, slik at seeren får opplevelsen av å ha sex med kvinner i filmen. Dagens porno formidler at sex er til for mannens nytelse. Kvinner skal gjøre det de får beskjed om. Den fronter seksuell utnyttelse av kvinner og lærer at nei egentlig betyr ja. Den forbindler også at responsen på aggresjon, både i verbal og fysisk form, skal være nytelse eller nøytralitet. Mennesker er redusert til objekter. De gir det aldri et «nei, nå er det nok». Menneskene er derfor meg og min nytelse. Ingen moral, ingen intimitet og ingen hensyn. Tiden for mykporno, altså hva skal man si, vanlig sex mellom 2 mennesker, er forbi. Porno er ikke lenger en mer eller mindre avkledd kropp i et ukeblad. Hardporno er normalt, og ekstremt innhold er lett tilgjengelig. I tillegg så presenterer pornoen
peniser som kan være stive gjennom hele akten uten pauser, og kvinnelige orgasmer som pågår unormalt lenge. Størrelsen på peniser, pupper og rumper representerer heller ikke normalen, men fremstiller den ideelle pornokroppen. Porno lærer oss rett og slett at sex det er skuespill. Resultatet av at andre kulturelle arenaer overtar pornografiens syn på seksualitet, er det vi kaller pornokultur. Ifølge Anne Stø, som er leder av Stopp pornokulturen. Hun peker på et mer seksualisert språk, nettavisers bruk av nakenbilder for å få folk til å lese sakene, pole dancing som idrettsgren for barn og hashtag MeToo-kampanjen. NRK har tidligere skrevet om hvordan popkulturen lærer unge menn, at menn alltid vil ha sex. Og Per Arthur Andersen, også kalt helsebror, forteller om hvordan unge menn opplever et stort sexpress. I tillegg så ser vi at unge jenter opererer seg nedentil fordi de tror at de er unormale. Vi lever i en pornokultur, og nyhetssak på nyhetssak bekrefter det. Fight the New Drug er en organisasjon som jobber for å opplyse om skadevirkningene ved pornobruk. De deler konsekvensene av pornokulturen inn i tre ulike områder, brain, heart og world. Eller enkeltindivider, relasjoner og samfunn som jeg kommer til å bruke. Så hva gjør porno med hjernen og enkeltindivider? Hva gjør porno med relasjoner? Og hva gjør porno med samfunnet og den verden vi lever i? Pornografikonsumering eller pornobruk kan ha større konsekvenser enn mange er klar over. I det politiske notatet som jeg nevnte i starten, så skriver vi om hvordan barn og unges seksuelle helse påvirkes gjennom konsumering av porno. Og jeg kommer til å bruke litt av det nå, men det anbefales å lese det, for da får man enda mer, går man enda mer i dybden. Å konsumere pornografi kan potensielt føre til endringer i den fysiske hjernen. Å onanere samtidig med å se på porno fører til at det skilles ut dopamin i lystsenteret i hjernen som en del av hjernens belønningssystem. Overdreven stimuli gjør senteret mindre følsomt. Konsumenten vil da på sikt ha et konstant behov for dopamin i form av porno for å føle seg normal igjen, også kalt avhengighet. Porno har altså potensiale til å skape avhengighet for, hos de som bruker det, akkurat på lik linje som alkohol og andre rusmidler. I verste fall så kan det føre til pornoimpotens, som i korte trekk betyr at ved å se på mye porno, for mye porno, så klarer du ikke å få opp penisen når du skal ha sex. NRK kunne i januar 2018 fortelle at antall gutter mellom 15 og 19 år får resept på potensmidler. Antall gutter som får resept har doblet seg de siste 10 årene. Helsebror, han trekker fram hvordan det er forventet at guttene skal være dominerende og ha en ereksjon gjennom en 45 minutters lang akt. Kanskje det er derfor flere og flere gutter bruker Viagra, sier han. Og hvis du husker tilbake til aller første gang du så nakne mennesker ha sex, enten på, i porno eller i en film, så vil du mest sannsynlig huske at din første tanke var æsj, eller litt sånn, dette her skal ikke jeg se på. Men samtidig så er det en liten pirring som nettopp gjør at man ofte velger å se videre. Denne reaksjonen, både denne avsmaken og pirringen, vil etter hvert forsvinne når hjernen blir vant til å se seksuelle bilder. Som igjen gjør at for at hjernen skal kunne gi deg den samme effekten, så må det du ser på bli drøyere. Veldig mange menn sier at de i utgangspunktet bare så på mykporno. Men at dette ikke ble pirrende nok, og at de måtte derfor se på drøyere og drøyere ting. Dette er ikke noe som forsvinner bare fordi man kan ha sex. Hjernen er avhengig av porno, og porno er ikke sex. Hjernen er mer formbar og mer tilbøyelig til permanent forandring for barn og unge. Gary Wilson, han er forfatter av boka Your Brain on Porn, og har vært med på flere av studiene som er gjort rundt pornoavhengighet. Han sier at «Today's young teens start on high-speed internet when their brains are at their peak of dopamine production and their neuroplasticity. This is also when they are most vulnerable to addiction».
I tillegg til at det skilles ut dopamin under en orgasme, så vil stoffet oxytocin skilles ut fordi kroppen er klar til å forplikte seg til den personen som denne nytelsen var ment å deles med. Ikke bare knytte seg til personen der og da, men til å forbli knyttet til personen over tid. Oxytocin er det stoffet som sendes ut bare i enorme mengder under en fødsel, slik at mora får denne her trangen til å knytte seg til barnet. Men hva skjer da når oxytocin skilles ut ved onanering? Du kan ikke knytte deg til deg selv, så du ender på en måte opp med å knytte deg til skjermen. Som igjen kan føre til at man får vanskeligheter for å knytte seg til virkelige mennesker. Noen forteller at det har ført til at de må se for seg scener fra pornofilmer for å i det hele tatt klare å ha sex med et virkelig menneske. Andre forteller at de sitter igjen med en tom følelse etter å ha onanert til porno. Pornobruk er også forbundet med ADHD, ensomhet, sosial angst, depresjon, prestasjonsangst og OCD, ifølge Gary Wilson. I tillegg til mindre glede av sex med virkelige mennesker, dårlig selvbilde og generelt mindre følsom, fordi ingenting kan jo egentlig sammenlignes med spenninger i porno. Ok. Når det kommer til hvordan porno påvirker relasjoner, så har vi allerede vært innom noe av dette. Porno det bidrar til en objektivisering, spesielt av kvinner, og dette kommer blant annet til uttrykk i at antall ligg blir et samleobjekt og forbundet med status, spesielt blant unge menn. Pornoen skaper sexpress og et umenneskelig kroppspress, som igjen kan gå så langt som til intimoperasjoner. Porno gir urealistiske forventninger til sex, fordi sexen som blir fremstilt i porno handler om en teknisk prestasjon med fokus på min nytelse. Resultatet er at pornoen blir unges seksualundervisning, og de har lyst til å prøve ut det de har sett i pornofilmer. I tillegg så er risikoen for skilsmisse dobbelt så høy hos ektepar der en eller begge parter har begynt å bruke porno. Den ødelegger altså ekteskap og bryter ned relasjoner. Og John og Julie Gottman er eksperter på forhold og relasjoner. Og de sier at pornography poses a serious threat to couple intimacy and relationship harmony. Pornobruk øker også sjansen for utroskap, fordi kvinnene i pornofilmer sier jo aldri nei. Og hvis kona gang på gang ikke har lyst til å ha sex, så kan man godt ende opp med å gå andre steder for å få sex. Ok, hva gjør så pornografien med det samfunnet og den verden vi lever i? Jo, porno er drivkraften bak menneskehandelen, og Fight the New Drug de skriver. Her er det en del tekst, men dere får prøve å henge med. Unfortunately, there are many in our society that are blind to the inseparable link between porn and sex trafficking. The porn industry is a sketchy industry to begin with, but it takes a really dangerous turn when the porn involving sex trafficking victims is made and distributed. Countless women have been kidnapped, abused, drugged, threatened, and coerced into doing porn. This is, by definition, sex trafficking or slavery. But how does that tie back to the average viewer at home? The truth is, there is no way for them to tell if what they are watching was made illegally or if all parties are there willingly. And even if they are there willingly, performing on camera, were they coerced or threatened into agreement? For this reason, clicking porn directly fuels the demand for sex traffickers to make money by selling video of their sex slaves to porn sites. Det som selges mest av ulovlig i verden er narkotika, våpen og mennesker. Menneskehandel er nummer tre på lista her, men vokser raskere enn de to andre. Gjennomsnittsalderen for å bli offer for menneskehandel knyttet til prostitusjon er mellom 12 og 14 år. Halvparten av alle offrene er barn, og 4 av 5 kvinner. 4 av 5 offre er kvinner. Realiteten er at så lenge det finnes en etterspørsel etter porno, så vil mennesker bli rekruttert til pornobransjen for å mette dette behovet.
Og denne bransjen er helt umenneskelig og skadelig både fysisk og psykisk. Tidligere pornostjerner, de sier det følgende om bransjen. Guys are punching you in the face. You get ripped. Your insides come out of you. It's never ending. You're viewed as an object, not as a human with a spirit. People do drugs because they can't deal with the way they're being treated. En annen sier, everyone forever can watch some of the most horrible things that has been done to me. Likevel så drømmer unge jenter om å bli pornostjerner og går frivillig inn i bransjen. Dokumentaren Generasjon Porno på NRK gir et innblikk i hvordan hverdagen de sin ser ut. Og den består av tre episoder som jeg anbefaler faktisk å se den. Fordi han gir på en måte mer kunnskap om bransjen og ser litt problematisk på bransjen. Der kommer det også frem at ønsket om å bli pornostjerner kanskje ikke hadde vokst frem hvis barndommen hadde vært litt annerledes. I dokumentaren kommer det også frem hva de største pornoprodusentene tenker om det de holder på med. Han ene sier blant annet, hadde datteren min sagt at hun ville inn i pornobransjen, hadde jeg hoppet foran et tog. Ja, det er hyklersk siden jeg filmer andres døtre gjøre grusomme ting. Så hvorfor driver de med det? Både pornostjernene og produsentene. Jo, fordi pornoindustrien er verdt 890 milliarder norske kroner, så det er enorme summer å tjene. Men etter bare 3 måneder i bransjen, så begynner de unge, uerfarne pornostjernene å bli uinteressante. Fordi det er nettopp det pornoen gjør med oss. Det samme gamle blir kjedelig, og vi trenger noe nytt for å oppnå samme effekt. Noe som betyr at noen ung, uerfaren jente må rekrutteres til bransjen. Verdien til et menneske blir dermed noe som kan selges, kjøpes og så bare kastes i søppelet. Ok, det er jo litt heftige greier. og her er det vi har snakket om til nå. Både hvordan det påvirker enkeltindivider, relasjoner og samfunnet. Ja, Generasjon Porno heter den. 3 episoder på NRK. Ok, vi skal nå bevege oss over i debatten om en seksualisert ungdomskultur, som har dukket opp i ulike forum. Likevel så virker det som at ingen egentlig vil eller tør å gå til kjernen av problemet. Men hvor fødes den holdningen som sier at det er greit dick pics, eller at det er en sosial kapital å ha en nude av en jente på skolen? Hvorfor er språket blant de unge blitt mer seksualisert, og hvorfor er det flere festvoldtekter enn før? Jeg tror at dette er en direkte konsekvens av pornokulturen. Vi har sett på hvordan pornoen skaper urealistiske forventninger til sex, men i tillegg så viser han veldig lite om hvordan man uttrykker egne ønsker eller setter grenser. Barneombudet kom i 2018 med en rapport basert på samtaler med 200 ungdommer om seksuelle krenkelser. De skriver, nakenbilder å bli tatt på, ropt etter, utsatt for seksualiserte rykter og truet til ting de ikke ønsker, er en stor del av hverdagen for mange unge. Groping, slutshaming, catcalling og dick pics er en naturlig del av vokabularet deres. Noen pekte også på porno som en mulig årsak til krenkelser. Ikke minst fordi mye av pornoen ungdommene ser på er virkelighetsfjern og brutal. Og grensene ble visket ut for hva som er greit. Ungdommene fortalte at alkohol, rus og porno flytter grenser. Konsekvensene som pornobruk kan ha på relasjoner og samfunnet, det er ille nok i seg selv. Men også hvordan det virker inn på hjernen, slik som vi har sett på. Men det at den er bygget opp på en måte som også kan legge føringer for barn og unges holdninger og handlinger, det er kanskje enda mer skremmende. Og en av de mest effektive læringsteoriene som vi kjenner til, er nettopp knyttet til observasjon og modellering.
Den kalles observational learning og anerkjent innen psykologien. Det den helt til høyre der. I tillegg er repetisjon er også et anerkjent pedagogisk virkemiddel for å få oss til å både huske og lære bedre. Legger du da følelser eller belønning, og kanskje en belønning som i form av en orgasme til, så lærer vi jo enda bedre av det vi ser. Barn og unge har gjennom smarttelefonen i sin egen lomme tilgang til all verdens pornografi på markedet. Og det er i en alder hvor hjernen er mye mer tilbøyelig til å bli permanent endret. Kombinert med det vi nå vet om observational learning, så blir spørsmålet, vil dagens generasjon med barn og unge i større grad enn tidligere utføre handlinger av verbal og fysisk aggressiv seksuell karakter? Nyhetsbildet og de rapportene som jeg har nevnt nå, de sier ja. Og politioverbetjent Kari Janne Lid er bekymret for mer ekstrem sex blant ungdommer, samt deling av film og bilder av at man har sex. Hun uttaler at hun i økende grad har begynt å lure på om det handler om at porno har blitt så tilgjengelig, og at mange blir eksponert for porno allerede når de er 8-9 år gamle. Hun ser koblinger mellom saker anmeldt for voldtekt og såkalt pornosex. Politietterforsker Erik Husby Sæter kan også vitne om at stadig flere overgrepssaker er inspirert av porno. Han sier, i en typisk sak så forklarer en jente i slutten av tenårene at en gutt har vært veldig røff med henne. At hun har sagt nei, oppfatter han bare som et spill. Laila Søndrol i Kripos uttalte til Aftenposten i fjor. Det hører med til bildet at dopaminkikket i en orgasme er flere ganger sterkere hos tenåringer enn hos voksne. I dag begynner mange å konsumere porno for alvor når de er 13-15 år. Den seksuelle debuten skjer i gjennomsnitt mange år senere. Altså rekker pornoen å sette dype spor i forventningene de tar med seg inn i det voksne samlivet. Er det rart at det kan gå galt når en 19 år gammel gutt vil debutere seksuelt på en fest? Det kan ende i voldtekt nærmest av ren misforståelse, om du skjønner. Det hører med til bildet at antall anmeldte seksualforbrytelser har økt kraftig de siste årene. Økningen er spesielt stor når det gjelder seksuell omgang med barn mellom 14 og 16 år, og seksuelle handlinger med barn under 16 år. Der er økningen eksplosiv. 67%, sier hun. Magasinet Strek, sin tredje utgave, som vi snakket om tidligere, den skriver at politiaksjonene Darkroom på Vestlandet og Døkk i Trøndelag fra 2015 utover resulterte i at rundt 90 personer, alle menn, er siktet, tiltalt eller dømt for besittelse av enorme mengder av overgrepsbilder og filmer av barn, helt ned i nyfødt alder. 50 av mennene er fedre eller stefedre og bodde sammen med egne barn eller stebarn da de ble pågrepet. 14 av de rundt 90 er siktet eller dømt for fysiske overgrep i tillegg til å ha delt overgrepsbilder. Og til politiets overraskelse er mange av de unge voksne menn mellom 20 og 40 år, de fleste i jobb eller studier. Og uten noen form for ruskarriere. Mange av de som er tatt i darkroom-saken har ifølge Aftenposten sagt at det begynte med vanlig porno, og et sig inn i en spiral av stadig grovere materiale, følelsesmessig avstumpning og sug etter kraftige sjokkeffekter, til man en dag våknet av braket fra politifolk som stormet boligen. Politimesteren i Trøndelag han sier «Vi holder på å bli kvalt av overgrepssaker, i stor grad nettbasert med barn og unge, gjerne i kombinasjon med overgrep i det virkelige liv. Bestilling av overgrep på nettet, fysiske overgrep mot barn og unge og voldtekter har også økt ganske mye. Det er en stor forandring. Men hva kan egentlig statistikken fortelle oss om forskningen som er gjort på dette temaet? Et overblikk over resultatene fra 22 studier i 7 land, gjort av Paul J. Wright og med flere, de konkluderer med at pornobruk har en korrelasjon, eller sammenheng, med en økt sannsynlighet for å utøve seksuell vold,
og sammenhengen var sterkere for verbal enn fysisk seksuell vold, men begge sammenhengene var positive og signifikante, som betyr at øker man øker den ene, så vil den andre også øke, sånn som i dette eksempelet, helt tilfeldig eksempel. Men her ser man at okay, har den ene tvillingen høy IQ, så har den andre tvillingen også det. Det vil si at det er en positiv, positiv korrelasjon mellom de to. I statistikken så, så snakker vi ofte om korrelasjon og kausalitet. Fordi korrelasjonen den forteller om det finnes en sammenheng mellom de to. Men han forteller ikke hvilken retning denne virkningen går. Eller om det faktisk bare er en tredje faktor som påvirker begge to. Så, hva påvirker hva? Her, dette er jo et typisk eksempel på hvordan det kan tolkes feil. Her ser man at salget øker og har en sammenheng med at alle her, eller at mange av oss har skjevet hodene våre. Ok, da må faktisk alle bare skjeve seg, fordi det øker salg. Det er en typisk måte, og det er jo et veldig dårlig eksempel, men det brukes veldig mye faktisk i medier til å si «sjokolade er kjempesunt». Så er det sånn, ok, hva er faktoren som faktisk ligger bak? Jeg skulle ønske det var sant da, men... og man kan faktisk... Det er helt, nå går jeg utenfor manns her, men det er noe som heter p-hacking, kjempeutbredt, som gjør at du kan bare tvike litt på resultatene dine, og så kan du egentlig bare vise akkurat det du vil vise. Så sånn sett er jo statistikk veldig praktisk, men det var ikke sånn det var ment å brukes. Så det som da blir spørsmålet inn mot pornografien er det om er det personer som i utgangspunktet har en voldelig seksuell adferd som i større grad oppsøker voldelig porno, eller porno da generelt. Eller er det faktisk slik at økt bruk av porno øker sannsynligheten for å utøve seksuell vold? Kausalitet sier noe om dette. Det betyr årsakssammenheng. Men på grunn av at dette ikke kan sies sikkert, så blir et resultat som denne her rapporten ikke akseptert av veldig mange. Men for å få et tydeligere bilde, okay, hvilken retning går det, så trenger man bare rett og slett mer forskning på det. Jeg synes likevel at det er oppsiktsvekkende at ikke denne sammenhengen blir tatt mer på alvor. Når vi ser trender blant barn og unge som hashtag MeToo, og at de deler nakenbilder uten samtykke, og det at vi ser en økning i festvoldtekter. Fordi hvis det faktisk er en sjanse for at det er en positiv årsakssammenheng mellom pornobruk og voldelig seksuell adferd, er det ikke verdt å ta på alvor da? Og Andreas Nordlander, lærer ved Universitetet i Göteborg, han skriver i det magasinet Strek at min erfaring er at man som far til døtre tenker annerledes. Jeg ser ingen grunn til at vi skal vente på et entydelig vitenskapelig svar for å kunne konkludere. Derimot påberoper jeg meg forsiktighetsprinsippet. Det holder at det finnes en mistanke om en kobling mellom porno og kvinnevold, og den generelle objektiviseringen av kvinner. Ok. Vi kan nå legge til at pornokulturen den bidrar til en seksualisert ungdomskultur, hvor grenser for hva som er greit viskes ut. Pornobruk er mest sannsynlig knyttet til større risiko for å utøve seksuell vold, og jeg tror at det er grunnen til at vi ser så mange festvoldtekter blant dagens ungdom. Dr. Marianne Layden, hun sier følgende. If pornography made us healthy, we would be healthy by now. Som ofte er motargumentet da, i denne debatten. Og gjennom et intervju som jeg har gjort med Marit Louise Grønvik, som jobber på et samtalesenter rett utenfor Trondheim, så kom det fram det at flere og flere, både voksne og unge, søker hjelp for pornoavhengighet og for å takle de negative effektene som porno har i relasjoner. En tidligere pornoavhengig sier det på denne måten. Porno forsvinner ikke når du kan ikke når du slutter med det. Det sitter fast i hjernen. Jeg kaller porno den andre kvinnen i rommet.
Fight a New Drug sier, to love someone is to focus. Porn takes that focus away. Men hvorfor pornoen så utbredt? Åsa Molin, lærer ved Örebro Teologiske Høgskole, skriver i strek at den uttalte eller uuttalte erkjennelsen av at det må finnes noe mer. Det frotseriet av porno og utseende bekreftelse som vi bevitner rundt oss, må vi se for det det er. En menneskehet underernært på kjærlighet. Jeg tror at hun har helt rett. Jeg tror at alle mennesker de leter etter en form for frihet. Og mange tror at det ser ut som at jeg må få lov til å gjøre hva jeg vil, når jeg vil. Pornografien gir denne formen for frihet, men angriper samtidig kjernen av den friheten som jeg tror at Gud skapte oss til å leve i, sårbare og intime relasjoner med andre mennesker. Seksualiteten vår driver også mennesker og er sterkt knyttet til identiteten vår. Nettopp derfor så angriper pornografien også hjerter og selvbilder og bryter ned enkeltmennesker og verdien deres. I tillegg ødelegger den det aller fineste og mest sårbare som finnes mellom mennesker, nemlig sex. Det er i bunn og grunn hvorfor jeg har valgt å engasjere meg i denne pornokampen. Fordi jeg tror at alle mennesker har en uendelig at alle mennesker er uendelig verdifulle og har en uforanderlig egenverdi som verken kan kjøpes eller selges. Jeg tror at mennesker blir skapt for å være elsket og for å elske hverandre. I tillegg tror jeg at sex aldri var ment å være en prestasjon, men noe sårbart og på den måten også noe veldig vakkert. Dette er altså motivasjonen min bak. Men hvordan går man fram for å faktisk kjempe denne kampen? Og jeg tror at jeg må starte med å opplyse folk om konsekvensene av pornobruk. Ja, det kan til en viss grad begrense tilgangen og gjøre porno ulovlig, eller å innføre et sånt pornofilter med 18-årsgrense som de har gjort i Storbritannia. Men mennesker vil alltid finne veien rundt slike restriksjoner. Kan man derimot endre holdninger til folk? Den holdningen de har til porno ved å opplyse dem om hva som kan være farlig med det og utruste foreldre til å gi barna sine et moralsk kompass i møte med porno, så tror jeg at vi kan komme lengre. Det gir ikke mening å fortelle barna at de skal holde seg under porno uten å fortelle dem hvorfor de skal gjøre det. Hva er skadelig med det? Problemet fortsetter å være der så lenge folk sitter og tenker at det som skjer er helt greit. En god start er å begynne å snakke om det i hjemmet, i vennegjengen og på skolen. Pornografien må ut av blindsonen til det norske folk. Og i det her politiske notatet som jeg har nevnt noen ganger nå, så skriver vi mer om ulike forslag til tiltak som kan gjøres. I tillegg så skriver vi om foreldrenes rolle, og hvordan man kan ta denne pornopraten i hjemmet, og om grensesetting. I tillegg så har Alexis Lund, sammen med Chris Duve, jeg vet aldri hvordan jeg skal si dette navnet, Duve, gitt ut en bok som heter «Klikk her, Thomas» i 2017, med fokus på hvordan hjelpe barn i møte med pornografi på nettet. I slutten av boka så kommer de med flere konkrete tips, blant annet hvor lett det er å aktivere «sikkert søk» på Google, slik at barna ikke får å blinke til pornosider dersom de skriver inn et uskyldig søkeord som «tiss». Det burde faktisk dere å ha på Google. Sikkert søk, kjempeenkelt å skru på. Videre så tenker jeg at det blir viktig å påvirke det offentlige Norge til å ta et aktivt standpunkt til om porno og seksuell trakassering skal være akseptert som en del av barn og unges hverdag. Det innebærer hvordan oppfølging og tilrettelegging skjer i barnehager, skoler, helsevesen og generelt en forbedring av seksualitetsundervisninger. Og jeg sier ikke feil, det heter seksualitetsundervisning og ikke seksualundervisning. Må bare påpeke det. Selv om det høres litt rart ut. Elever i norsk skole etterlyser bedre seksualitetsundervisning. Og i en spørreundersøkelse fra Norstat, som de har gjort for NRK, så svarer 44% at de er misfornøyde eller svært misfornøyde
med seksualitetsundervisningen på skolen. Her har vi altså veldig mye å gå på. Det er også behov for mer forskning på hvordan porno påvirker barn og unge. Sist, men ikke minst, så er det behov for tilbud hvor både barn, unge og voksne kan få hjelp til å komme seg ut av pornoavhengighet. Og det kan godt være at det er flere her som bruker porno aktivt, og da har jeg lyst til å si at dette er et problem som veldig, veldig mange gutter og jenter strever med. Og jeg har selv hatt folk som jeg er skikkelig glad i, som har strevet med dette. Så derfor tenker jeg ikke liksom, æsj, men heller mer sånn, vi må virkelig gjøre noe med dette. Og jeg forstår at det kan være vanskelig å komme ut av. Men hvis vi tør å begynne å snakke om det, så kan vi i hvert fall prøve å hjelpe hverandre. Og om du selv står i det, eller kjenner noen som gjør det, eller aldri har hatt et forhold til porno i det hele tatt, så anbefaler jeg at dere setter dere inn i hvilke negative effekter det kan ha. Ved for eksempel si at de må se på dette seminaret når det legges ut. Og her er noen nyttige linker til nettsider med veldig mye info og anerkjente studier og forskning. Og dette er to organisasjoner som jobber med å endre holdninger til porno i Sverige og i Norge. I tillegg så er det noe som heter nofap.com, som starter som en tråd på reddit.com. Og den er laget for folk som ønsker å holde seg unna porno og onanering. Og i dag, dette er ikke noe sånt kristent initiativ, men rett og slett unge menn som har sett at det har blitt et problem i hverdagen. I dag så har NoFap nærmere 500 000 medlemmer som backer og oppmuntrer hverandre til å gi opp pornoen. Og så tenker jeg at hvis du nå sitter og tenker at dette er jo egentlig ikke noe jeg vil holde på med, du må bare få snakke med noen om det. Og gjerne ha en person som kan holde deg ansvarlig. En slags accountability partner. Hvis du er i et forhold eller er gift, så vil jeg ikke anbefale at det er ektefellen din eller kjæresten din. For det er en veldig tøff situasjon å stå i. Men noen utenfor. Men det er viktig at du uansett har noen som spør deg om hvordan det går. Og da kan jeg også anbefale at dere bruker denne xxxchurch.com, som er en kirke i USA som jobber med folk som er avhengige og vil ut av det. De har et system som gjør at du får et sånt filter på mobilen og PC-en din, og som sjekker ut hvis noen av linkene er litt sketchy. Det kan for eksempel være litt mer nakenbilde fra VG, men da får i hvert fall denne accountability partneren en mail, og så går det an å snakke om okay, hvorfor klikker du inn her, hva var dette, og får på en måte en prat rundt de relevante sidene. For de får en mail en gang i uka da, med en oppdatering. Tro og medier og heltfri.net de holder seminarer om porno. Og da snakker de om hvordan man kan bli fri fra porno. Og da, helt kort, så kan det oppsummeres i tre punkter. Nummer én, bekjenn. Ta ansvar for din egen pornobruk. Og tenk over hvem du vil være. Og her kommer liksom aspektet med å sette seg inn i skadevirkningene det faktisk kan ha på deg selv og på relasjonene dine og hva du gjør med verden. Bli holdt ansvarlig. La noen stille de ubehagelige spørsmålene. Og til sist, bryt mønsteret. Når er det du oppsøker det, og hvorfor? Prøv å unngå de situasjonene. Og Alexis Lund, han er en av de som jobber i Tro og Medier. Og han skal ha et seminar i bolk nummer tre i dag, hvor han skal snakke om seksualiteten. Har vi en bedre fortelling? Og som jeg nevnte i stad, så er det nettopp fordi jeg tror at vi har en bedre fortelling om frihet og kjærlighet å gi folk. At jeg i det hele tatt gidder å kjempe denne kampen. I strek så sier Karl Johan Kjøde at det kan ta lang tid å endre et pornopreget blikk på andre, fiksering ved det å ta, til en seksualitet som begynner med å gi. Men jeg tror at det er mulig. Og jeg tror at gode rammer for seksualiteten er viktig for å klare det. I tillegg så må kirka være et sted hvor mennesker kan bli akseptert akkurat slik som de er, men også et sted hvor mennesker blir satt fri igjen. Da må vi tørre å sette ord på hva pornoen gjør med oss, og også tørre å snakke om sex
som noe vakkert. Initiativ som NoFap viser hvordan mennesker, uavhengig av religion, ønsker et sunnere forhold til seksualitet og relasjoner. Historiene på Fight the New Drug forteller det samme. Og i etterkant av den siste kronikken min i VG, så tok blant annet en ung mann kontakt med meg for å takke for at jeg tør å løfte fram de her skadevirkningene med porno. Han startet selv med mildere former for porno på ungdomsskolen, men måtte etter hvert ha drøyere og drøyere stimuli. Det har generelt vært vanskelig i møte med det motsatte kjønn, og han forteller at pornobruken gjorde at han ikke kunne ha sex med jenter. I tillegg så gjorde alle timene foran skjermen at han trakk seg unna det sosiale miljøet. Og han forteller at han følte seg mer giddeløs og apatisk. Følelsen etter pornotittinga var alltid den samme. «Åh, jeg vil jo egentlig ikke dette». Og han sier at «Åh, jeg skulle ønske at jeg ikke hadde brukt så mange timer av livet mitt på søppel». Han har meldt seg inn i NoFap og forteller at det er fint å vite at «Åh, ok, jeg er i hvert fall ikke alene». De gangene han holder seg under porno over lengre tid, så er det en stor forskjell i hvordan han opplever seg selv og hvordan selvtilliten er. Den er veldig mye bedre. Han er også klar over hvilke situasjoner som gjør at han er mer sårbar for å oppsøke porno, og prøver derfor å unngå disse. Det er også viktig for han å bytte ut tiden han brukte på porno med sosiale relasjoner. Han har nå tatt et valg om å jobbe for å bli helt pornofri, og har et ønske om å på sikt kunne bidra og være en stemme i den offentlige debatten, for å advare andre om det samme. Og det er nettopp som gjør at det er verdt å kjempe denne #pornokampen. Nettopp fordi at det kan bety frihet og et bedre liv for både enkeltpersoner, for relasjoner og for samfunnet og hele verden. Yes, så det var egentlig det jeg hadde å si. Tusen hjertelig takk. Det var veldig flott. Før vi runder av, så kunne vi, hvis det noen spørsmål, så kan vi ta en liten runde med det. Hvis dere har noen spørsmål, så har vi en mikrofon der, som tar opp dere selv. Så bare snakk tydelig, så vi får best mulig med øynene på det. Så hvis det noen spørsmål, så er det bare stilt å bruke muligheten. Ja. Du nevnte noen ganger har det på deg. Ja. Hva var det for deg? Det er bare, jeg var litt usikker på om jeg skulle nevne det, men det er et studie som er gjort på at det er en sammenheng altså, mellom pornobruk og alle de symptomer som var nevnt der. Igjen så er det samme problematikken, ok, hva påvirker hva. Men det er uansett en sammenheng der. Og det er han, Gary Wilson, han har en TED-talk på, ja, TED-talks, eller YouTube da, som, hvor han snakker mer om de studiene. Så det er på en måte det er en faktisk forskningsartikkel som viser det. Men det var mest bare for å vise at liksom det kan være at flere symptomer vi ser kan ha en relasjon til pornobruken. Da. Men igjen ganske sånn omdiskutert på grunn av for lite forskning. Ja. Jeg tror grunnen til at så mange stemmer ute i samfunnet ufarliggjør porno i så stor grad. At det ikke er flere sanne stemmer ute i området. Jeg tror det største problemet er at veldig mange står i det selv. At det, liksom, altså det der med at det må ut av blindsonen. Fordi at, og så tror jeg også det har med å gjøre at foreldregenerasjonen vår har ikke hatt den samme tilgangen til ekstrem form for porno. Så de som i dag sitter og tar avgjørelser har et bilde om at porno det er det vi fant i grøfter når vi var på sykkeltur da vi var små. Og har kanskje ikke den samme altså, kanskje ikke samme problematikken rundt sin egen pornobruk. Og i tillegg så er det tabu da. Men jeg tror mye av det er fordi at man ikke har sett en generasjon som har tilgang på så ekstreme former og i så stor mengde som den generasjonen som vokser opp nå. Og derfor så tar vi det heller ikke på alvor. Det er litt sånn som i den ene kronikken min så sier jeg det at altså, røyking var jo en helt normal del av hverdagen.
før det kom nok forskning som viste at dette her faktisk farlig. Så det tar ofte lang tid før forskningen henger med på virkeligheten. Ja. Jeg tenker på skolen og pensum og seksualundervisningen. Dette er jo omtrent ingenting av i seksualundervisningen. Nå skrives det jo nye læreplaner akkurat nå. Er dette noe vi får med i læreplanene i denne omgang? Ja, det tviler jeg på, og det vet jeg ikke så mye om. Men det er jo det som er hele problemet med at, eller ikke hele problemet, men en stor del av problemet er jo at folk som gjerne skal veilede barn, sånn som lærere, sykepleiere, alle sånne former for pedagogiske utdanninger, har ingen form for seksualitetsundervisning i utdanningsløpet sitt. Så da er det på en måte seksuologer som sitter med det ansvaret. Men de seksuologene, jo, flere og flere vil nok si at porno ikke er en sunn ting. Men tidligere så har det nesten vært sånn, du har liksom ekstremtilfelle hvor de kommer inn og sier ja, vi skal ha seksualundervisning, så setter de på en pornofilm. Det er jo ekstremformen for, men det er jo i realiteten det som skjer da. Fordi at man, hvis man sier ikke at det er farlig med porno, det blir heller mer som en sånn, ja, det kan være et liksom friskt dryss i sexlivet, eller ja. Så det, det er det skumle med at de som faktisk sitter på kompetansen, kanskje ikke heller er oppdatert på hvor skadelig det er. Så jo, det må absolutt inn, og det er der jeg tenker at kan man påvirke politisk, så må det jo være, det være en av måtene å få det inn i seksualundervisningen. Mm. Ja. Statistikken du hentet på hvor mange menn og kvinner som ser på porno, er egentlig hentet fra porno, eller er det fra en overall perspektiv på nettsider før og hensyn? Akkurat de, i starten, de er fra Pornhub. Men det som var hjulpet kristne er jo et eget studie i USA. Og det som gjaldt barn er jo en undersøkelse i Norge. Og så igjen, statistikken er kjempe... Altså det kan, ja, statistikk er et usikkert verktøy på mange måter. Men jeg tenker jo at Pornhub er kanskje... Ja, altså den er en av de mest populære, så jeg vil tro at det kan si noe om på en måte eller sånn, om verden generelt da. Men det må man på en måte bare anta. Og så, som jeg sa også, er det så enorme mengder med pornosider at du har på en måte ikke mulighet til å ja, få data på alt. Og veldig mye er jo på dark web og sånn. Mm. Ja. Som du sa, så har de jo innført et filter i Storbritannia. Dere må være 18 år og logge inn for det hele tatt kommer inn. Og vet du om det har hatt noen effekt? Og hvis det har det, hvorfor har vi ikke det samme i Norge? Mm. Det ble innført i juli i år. Og det var veldig sånn delt respons på det. Men de sin tanke er at det skal hindre barn i å tilfeldig ramle over porno. Ja, og hvorfor gjør man det ikke samme i Norge? Det er vel fordi det er en blindzone av de som faktisk sitter og tar avgjørelser. Og i tillegg, men det som er noe positivt oppi dette, er jo at de har satt sammen et sånt, hva heter det? En samling av mennesker som skal sitte og se på hva som kan være skadelig med porno. Men jeg vet ikke hvor langt de har på en måte kommet. Og de har innført pornofilter på alle, altså alle PC-er og nettbrett som blir utlevert i barneskolen. Som, altså det burde jo vært en selvfølge, men der er det pornofilter på alt som blir delt ut. Men det kom i fjor. Så det er bare det at det har ikke blitt løftet fram at dette kan være farlig, og foreldre sitter og tror at barn på en måte ikke oppsøker dette. Så ja, en blindsone rett og slett, tenker jeg. Ja, det var det. Yes, Jan, tusen hjertelig takk. Det er veldig interessant å se på, det er veldig aktuelt tema i dagens samfunn, mer og mer. Takk for at dere møtte opp, og lykke til videre.